Hvorfor skal du ha gitar i dag? Var det ikke noe... Jo. Ungene på Vietsjø har hatt en ganske dårlig og vond fortid, de fleste av dem. Og det var en psykolog på besøk og snakket med både ungene og offiserene, og de har funnet ut av at musikk er en veldig god terapi. Og det er jeg helt enig i. Så derfor skal vi kjøpe en musikkinstrument. Priser er det her med... Hva heter det her? Nå har vi altså kjøpt 10 gitarer, 10 trompeter, 20 store trommer, 6 små trommer med seler og trommestikker og alt utstyr. For ca. 9000 bolivianske. Så skal vi gå. Nå må vi bli med inn på Gatsja. Her er de punta og gjort det skikkelig flott. Familia de Bolivia. Og det medførte at jeg har mange kolleger og arbeidsgiver hjemme som har bidratt med mange penger. Sabine. La Bibi te le quedó. Vivian. Vivian. Ja. Ah, Vivian. Gracias. Og nå synes jeg at dere skal få lov å prøve instrumentene og trommene. Y ahora quiero que ustedes, algunos de ustedes, van a poder probar los instrumentos. Forklare like på denne senga. Det er steinkalt her på vinterstid. Uff! Bitende kaldt. Husker du oppe i 4000 meters høyde? Ja. Så det kan være, om det er solskinn, så kan det være... Det kan du se i huden på dem, hvor røft det er, hvor kaldt, altså kalde vinden. Men på den klareste dag, så blir det minusgrader. Ja, men det er dette rundt. Nei, jeg vet ikke.
Mire que ella es una bendición porque es la que tiene que preparar los alimentos todos los días para los chicos. Y, som du ser, så har de behov for å gjøre litt nye ting på kjøkkenet. Jeg har lyst til å bare sende en liten hint til arbeidsgiver og arbeidskollega hjemme. At jeg kanskje... Felleskjøpet? Ja, det felleskjøpet. At jeg kanskje i stedet for å gi jobbet ansatte, men kan bidra litt på dette kjøkkenet i stedet for. Ja, som dere sitter på en del av bildene fra tidligere på dette hjemmet, så er det veldig mye som er veldig bra. Men på enkelte ting så er det klare behov for oppgraderinger. Og her på kjøkkenet det ser dere jo er helt klart et av dem. Ja, sønt. Du ser, du har et stikkontakt her inne på kjøkkenet. Og så er det greit nok, men det har ikke jording, så de får stadig vekk støtt i seg når de bruker elektriske medier. Og det er jo selvfølgelig ikke ofte, da. En enkel sak som å få lagt inn jording her. Det er ikke den store kosten, men vil gjøre hverdagen mye enklere for kjøkkenbetjeningen her på Bjørnsen. Fantastisk. Det er en flott plass med veldig mye blide kjekke unger. Å gi dem masse gaver og instrumenter har vært utrolig kjekt. Og vi har jo fått sett den gode siden av barnehjemmet nå. Men vi har jo fått en omvisning og sett standarden på sengene, standarden på kjøkkenet. Vi har vært og snakket med offiserparer som driver hjemme her. Og det er mange ting som ikke er bra heller. Det er mange unger som sliter med sykdommer. Blant annet epilepsi, leverskade og andre sånne ting. De trenger å få gå til lege, noe som de ikke har penger til. Vedlikehold på bygningene trengs for at de ikke skal bli syke. Kjøkkenet, alt det som vi har fått servert maten på i dag med bestikk og tallerken, er lånt fra andre plasser. Så de har omtrent ingenting, hverken av kopper eller kar. Så jeg oppfordrer igjen hjemme til mine arbeidskollegaer og fellesskjøpprogrammenter om å bidra med mer. Droppe julegave til ansatte og heller legge noen kroner her på Viatja, for det trengs. Ungene på barnehjemmet her er verdt like mye som alle andre.